Hei. Gjett hvem som har rotet bort den store, feite spørsmålsboka, da? Det er meg. Jeg finner en liten plass, og spør han har hatt den. Vent litt. Jeg har en idé. Jeg vet av en person som er veldig flink til å finne ting. Hvis jeg gjør som han, så skal dere se at jeg klarer å finne boka. Låst dør. Hvor? Du kan ikke legge noen klang da. Det kan jeg bare gjøre. Yes! Hva faen, ja? Jeg som trodde at den var bort for evig og alltid. Du skal vi klare å finne et spørsmål til dere, gutta og bekja. Yes. Leser spørsmål. Hvor er den eldste teksten som omhandler den hedenske julefeiringen hentet fra? Send svaret på innboksen. Så tålest vi i morgo.